Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noen eksempler på bruk av derivasjonsreglene. Vi begynner med en funksjon som ser ut som følger. F av x er lik x opphøyd i femte. Og da er det denne regelen som sier at hvis vi har en funksjon på formen f av x lik x opphøyd i r, med et grunntall da opphøyd i en r, så kan vi da finne den deriverte av denne funksjonen ved å ta eksponenten og gange med grunntallet opphøyd i eksponenten minus 1. Så når vi nå skal derivere den, så følger vi regelen. F derivert av x, da flytter vi eksponenten ned, 5, gange med x opphøyd i eksponenten minus 1. Og dette blir jo da 5x i fjerde. Vi kan ta et eksempel til. Hvis vi har funksjonen f av x lik x i tredje pluss 5x i annen, da ser vi at her har vi to ledd, summen av to funksjoner egentlig. Så her har vi en funksjon på formen f av x lik g av x pluss, men dette her gjelder også eventuelt hvis det skulle stått minus der, h av x. Og når vi da deriverte den, så var jo regelen som følger at den deriverte vil da bli den deriverte av gx pluss eller minus, litt ettersom, h-derivert av x. Da bruker vi bare det her. F-derivert av x blir jo da 3x i annen pluss, her ser vi en konstant foran, den lar vi bare stå, så får vi da 2x i første, men det gidder vi ikke å skrive. Og her får vi da 5 ganger 2, som er 10, som vi godt kunne trukket sammen. Dette var eksempel på bruk av noen av reglene. Legg merke til at her brukte vi også en regel der hvor vi har funksjon ganget med en konstant.